det altså Tonje som omsider stakk av med seieren I farmen. Men det jo ikke å stikke noe stol at det ble jo en litt høydramatisk avslutning. Vi har med oss Gaute Grøtta Grav her. Hei! Du, denne sesongen ble jo rett og slett avsluttet med et litt smertefullt brak. Du har jobbet med det her I mange år. Har du noen gang opplevd noe lignende enn dette? Nei, akkurat så dramatisk som etterspillet ble, har man ikke opplevd tidligere, og det veldig synd. Og det, vi leier oss for det, og det var veldig dumt at det ble svart sånn. Vi tok jo selvfølgelig alle de anklagene på djupeste alvor, og gjort alle undersøkelser som råd gjør, løftet på hva lykt og verstein. Og heldigvis så har vi kommet frem til en konklusjon at det ikke skjedde noe uregelmessig under finalen, og det vi veldig glad for, og Tonje den rettmessige vinneren, og det vi veldig glad for at hun det ikke skjedde noe tull og tøys under den finalen da. Hvor involvert har du vært I alt det som har skjedd etter innspillingen? Jeg veldig glad for at de kunne si at de har vært veldig nøytral etter innspillingen. Det var et bevisst valg, egentlig. Så det har vært de som har vært over med I systemet, som har gjort de undersøkelsene som måtte gjøres. Det har vært et stort apparat I sving, og man har virkelig gjort alt vi kunne for å belyse det som skjedde. Farmen jo Norges mest omtalte og mest gjennomlyste program. Så vi kan ikke skjule noen ting, for alt vil komme frem I lyset. Og vi visste jo at det kom til å bli en stor sak I det vi fikk de beskyldningene, og da har vi jobbet ut fra det, og jeg har jo selvfølgelig vært klare for å ta ansvar hvis noe skulle vise å ikke være riktig. Men vi veldig glad for at det ingen bevis for at det skjedde noe gærent, og Tonje en veldig bra vinner. Hva tenker du selv om alle de påstandene som Kjetil kommer med? Det trist? Jeg synes det veldig trist at det har blitt sånn som det nå. Jeg synes Kjetil en kjempekar. Han har hatt et utrolig godt samarbeid gjennom hele farmen. Jeg har hatt mange prater med han på kjempehytta. Han var jo I 3-4 tvekamper. Og det, altså han har jo mye kontakt med de deltakerne som mange ganger tvekamp. Så han en fin fyr, og jeg veldig lei meg for at han har den opplevelsen han har. Det synes jeg veldig synd, og skulle ønske det ikke var sånn. For det hadde vært det beste om alle kunne vært her på fest sammen I kveld da. Men jeg respekterer selvfølgelig hans et valg også, og sånn det jo. Men det aller beste om han hadde vært her sammen med oss, så jeg har ikke gått ondt blod til han på noen vis. Og det veldig synd at han føler det sånn som han gjør.